Welcome. Inngangen er en ståbart nedfly, fordi min ser veldig rar ut. Jeg tror kanskje koranen min er skadet. Ja, altså, USB-C-tingen. Ja. Ja, den er liksom, ser ut som en veldig liten HDMI. Ja, men er den slopet nedover så den går liksom hvis du holder... hvis du ser liksom direkte på Sony-logoen som står over lyset, er den liksom slopet nedover? Ja. Ok. Mm. Jeg kan ikke spille større mye kontroller. Say hello. Hello, Spring. Åh, jeg kan spille større mye kontroller. Jeg gleder meg så jævlig til å få oppgradert huset. I don't really care, my house doesn't get upgraded as far as I know. I think you can? I don't know. Maybe. It will make sense, I guess, because if you marry someone, they'll live in your house and it will be very small with only one room. That's true, but that's something I'm saying. Olof, tidlig kan man legge seng. Eller kan man bare legge seng som helst? Legge den norsk mest. Ja. Så hvis ikke mer å gjøre, så er det bare liksom sånn. Will you help a brother out? Help a brother out? Sure. Go to sleep for the night. Yes. What is this really early, Håkon? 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 Oh, some major white noise. Day 3 of spring here, one. Ah, I have a little energy. All right, there, Men Joakim, kom. Åja, oh, da er du forklaret det. Ja, jeg hostet for sånn 5 minutter siden. Ok, 3 minutter siden. Jeg sa fra. Ok, jeg vil... Sorry. It's ok. Så dere spiller hva som sa du? Ja. Yeah. Feel free to join. Jeg har ikke spillet. Og jeg har ikke kort heller. Vil. Tenk noen gifter etter deg hvis du er vipsen da. Jeg har ikke kort, så har jeg ikke vips. Hva er samme kortet det? Lost it. Ja, har du enda ikke fått nytt? Ikke, var det ikke sånn 2 uker siden du skulle fått nytt? Jeg fikk nytt. Men så mistet jeg det også. Dude. How? Kortholdiga i dekselet mitt er for lite. Men jeg skal kjøpe. Hva er det ikke brukt? Ja, det er liksom det jeg har funnet ut nå da. jeg liksom, jeg mener sånn, det faller ikke ut selv om jeg prøver å få det til å falle ut når jeg holder den i hånda. Så det gir ingen mening at det faller ut. Men nå må jeg bare gi opp til randomheten og få meg et faktisk kortholder, men det skal da. Har du vann nå? Hva? Har du vann nå? Ja. Jeg har ikke sikkert det. By the way, ikke plant nye ting på liksom den nederste her, og den nederste her. For vi skal flytte liksom greiene opp et tak. Bare sånn. Nei, ok, ja. Jeg stiler på at noen... Så jeg har... Hva da, fint, ok. Baited. Such a baited. Ja, baited. Er det noe som vet hvordan jeg... Jeg har melon seeds. Er det noe som vet hvordan jeg fullstendig liksom fjerner for eksempel DS for Windows fra PC-en min? Sånn fullstendig. Ja, men det funker jo ikke. Det funker ikke, jeg vet ikke. Jeg fullstendig sletter det. Ingenting på PC-en min som heter noe med DS for Windows. Jeg laster den på nytt. Jeg må til og med pakke ut greia, og når jeg åpner DS for Windows, så er de gamle profilesene mine fortsatt lagret. Google det. Er du sikker på at den ikke er lagret locally til selve kontrollen? Ikke bare i det, men. Why would that make any sense? Dette er farming-boksen vår nå. Nei, jeg vet det. Nei, jeg trodde det var deg. Det var Aksel. Eller Aksel, jeg guess. Dette er farming-boksen. Så jeg putter litt fertilizer og sånn opp her. Farming stuff, you know. Yeah, I understand. No, you don't. I totally wasn't stuck on that fucking lantern for like 2 seconds. Du bare ser vekk i sånn 3 sekunder. Ok, så er det... There's nothing in the trash. Bonk. My arms are really sore, but that's the sign of progress of a guy like me. My thanks. You do, you fam. Nei, introductions enda. Jeg tror jeg mangler én. Jeg mangler én person. Jeg mangler et par. Det er han dude med gult hår. Wait, who? Han karen med gult hår. Hvem karen er det? Linus. Sam! Sam! Hår. Hæ? Sam? I guess. Jeg er sånn gult emo-hår. Sånn Joakim. Det ser litt ut som gamle Joakim. I guess. Han har blå jakke. Ja. Yeah.
Take my berries. Oh, I forget it. Er det gøy at det blir som alltid koraller og skitt på stranda, som jeg bare tersjer? Det er sånn, man burde egentlig gå der hver dag. Ja. Ikke hver dag, det er ikke, det spawner ikke hver dag. Det er sant? Ja, men det er jo verdt å sjekke da, yes. Maybe. Det at jeg faktisk prøver å gå inn i mine. Hvor mye koster backpacks egentlig? Many. For mye. Det koster 2000 for den første, 10000 for den neste. Å, oh, shit. Har vi tatt firecords til Bøyen? Gunther? I don't know. Altså, det står at han... Gunther kan tell you more about this. Så jeg burde bare done it. Firecords mest sannsynlig. Ikke fordi at hvis det er noe du knuser opp, så er det veldig sjeldent at man faktisk har... Jeg husker ikke hvor jeg fikk det for en gang. Jeg tviler på at du har mindboard, fordi at jeg har ikke mindboard selv. Og jeg... Så blir det selv eller bare gi til Gunther? Gi til Gunther, ja. Det er liksom greit. I hvert fall første runde, så bare selger du nesten. This is gonna be fucking difficult, man. Hello, welcome to my farm. We are farming vegetables. I'm gonna try to get... Hvor er det jeg skal basere den, egentlig? Hva da? Fucking legend. Let's put it here. New record! Oh. New record? Er du sikker på at det er en reward? It's a reward. Yeah, that would make sense. A night on Echo Hill furniture. Okay, nice. Furniture and elegance. Bare ta det med sin trusvis. Nei, det er bare... Jeg vet ikke hvem jeg spørte, så jeg bare støkt ut. Okay, we're going slow, boys. Actually, we're going fast and slow at the same time. It's kind of aggressive, but let it go. Skal fikse en ting. Utover det du sa. Hva? Hvis det begynner med dyr? Yeah, all I mean, save up for a coop, I guess. Vi har faktisk nok penger nå. Nå må vi bare ha tingene. Som er sånn 300 wood og 100 stein eller noe. I'll go do that. Vi burde kjøpe backpacks da, sånn egentlig. Ja, det er sant. Because we don't have it, you do. Truth. Ja, men dere kan bruke de pengene vi har nå på backpack, fordi hvis begge dere to kjøper backpack, så har vi 1000 igjen, og det er greit nok at vi liksom har igjen, og vi har berries på vei. Kjøper det på Pears? Mm. Ok, nå skal jeg bare ikke, gå og gjøre det nå. Ja, på, ja, men det er ikke på den vanlige disken her til høyre for den. Det er en backpack på disken, liksom. Å, jeg åpner chatten her. Shane Dawson. Alright, so... Here I guess... Den chatten her begynner å gi meg kreft. Åh, en backpack. Du trykker ned en strås og gutta, bare så tels det som å trykke på chatten. Hvorfor trykker du ned det kjønstrenger? Fordi at jeg skyter med min slingshot. Åh, I see. Jeg er nødt til å trykke der, da. Bare får du combat levels for å bedre? Ja. Eller for å lage dem? Må du ha combat levels for å lage dem? Nei, jeg har ikke lagd det, jeg fant det i mine. I am hard at work, and I believe me, I'm under-equipped for the level I currently am at. Jeg er på level 70, og jeg har en slegge som jeg slår liksom en gang i halvåret, virker det som, og første pickaxen. Den andre pickaxen bare tar så fucking lang tid å lage tydeligvis. Ikke kom for sent hjem nå. Nei, men nå har jeg nesten... Juicy amount of energy. Jeg har nesten ikke blitt noe energy. Ja, nå fikk jeg en leak på et sign her, fordi at jeg ikke så at det var et sign der jeg trykket. Oh well. Me every time. Wait, bor Robin med Demetrius? De er kjæresten, eller? Husband and wife. But Robin is too cute for a black guy. Wait, what? Dude. My fucking god, Yuki. Dude! Nei, bare greit etter gutta. Åh, det er så lik her. Hva er dette? Hvem gjorde dette? Det er et lik her. Murder scene! Joi! Murder, he wrote. Hello, Linus. Erection, I'm happy boy. Åh, Linus er litt søt da. I'm happy boy myself, you know. Oh. What he's telling you is fuck off, bitch. Please get away. I don't need new friends. I am beautifying our farm slowly but surely. Take a hint, my dude. Bonk. Bonk.
that. Before they end, you did. It's 8 p.m. YOLO. Boy. Dude. Gonna kill us. Oh shit, det er sånn tre ting her til siden. Det er to leaks og en sånn nøtt her. How you doing? Give me a ladder. A ladder. Ladder. So much. Collateral damage. Oh my god, there's a fucking ghost on this floor. Oh my god, I'm going to so die. Kan man gjøre det med de store stubbene rundt den? Du må ha oppgradert øks, så kan du fjerne den. Og så gir de deg ganske mye wood. Oh, there's a big barb. Big birb. The ghost is teleporting. Not that I'm complaining because ghosts are cancer. It's teleporting a lot. Hver gang du holder på å nærme seg meg, så bare blir det borte videre. Sånn, nå begynner vi å få litt mer rutenett med farming her. See if this works or if it's gonna fuck up the textures. It works! Pine corn. I guess I did it on this. Give ladder. Give blood. I gick in there. Do you have 10 wood? I got 34 wood, oh, actually. Nice. Do you like to pass me 10 wood? Where are you? Hold on. What's this? Jeg har noe måte å... ok, jeg ser. Basically, eneste grunn til at jeg overlever er på grunn av de syke mengdene med salmon berries jeg har. Today's first fishing trip, boys? I have no energy, I've just been doing nothing all day. Nei. Jeg har legit bare, jeg hadde så lite energy etter å ha vannet, så jeg bare har liksom fikset på paths nede på farmen. Det er basically det jeg har gjort hele dagen. I can make this. There's two more floors before I get to the place I want. I got a driftwood that I did. No luck. Never luck. Oh shit. We almost forgot to water these. I have a little bit of energy. I'm 15 years old and I'm never fucking lucky. It's getting late. I should have stopped the center. Jesus. Bonk. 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 Ja, jeg skal fokusere på å få tak i vodd og stand og shit. Sånn. Give me a ladder. Give me a ladder. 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 Hvis jeg nå er 1 a.m. uten at jeg har skaffet meg ladder til neste floor, så vil jeg. Det drikker jo ikke tilbake, da. Jo. Bare 1 minutt? Yeah, totally. So you're betting now? Well. I'm going to bed. Same. Well, hey, Linus, can I sell leap over? Oh my god, 20 seconds one. Du får bli på farmen litt i morgen da, Aksel, før du drar, fordi du må kjøpe backpack. Yeah. Oh wait, Sunday, is it closed only Wednesdays? Oh my god, my god, my god, my god. Oh, fucking right outside the door! Oh, what the fuck? Jeg ble teleportet inn i sengen, lol. Damn. Hey, I got 4 more hands. Må vi ha 3 separate hester for oss? Hester? I haven't gotten that far. Really? Hester er jævlig deilig, fordi at du bare lirer på å hoppe på den, og så bare booster gjennom mappen. Det går så mye fortere. Det sounds pretty good. The Queen of Sauce episode. I'm trying to watch the TV, but I literally can't. It's not letting me. Actually, just don't go in the mine. Radish salad. Hello? Hello? Hello, I can't check the TV. Hello. Nei.
Do you like what I did to the farm? Oh, it's berry time, boyos. Stalabally. Good morning. I got the hat mask. The hat mask. You want to harvest some strawberries? Nice. You can take the rest. Okay. Yeah, we're done. Just take. Oh. Oh, these two. Neato. Bonk. Nice. Men låter man, ska jag bara sälja det en gång? Yeah. I'm going to crack some open with the lads. I have 7 frozen geodes and I'm ready. Daddy. Daddy-o. Hey, daddy-o. Plant some trees then, I guess. Hey, jag tar det på det tre boxen. Ganska lång tid. Nej, jag vet inte akkurat på länge. Jag tror nästan en hel säsong liksom. Så. Ja, det är ju meningen egentligen. Ja, för alltså äkta trä brukar sånt typ 10 år på att bli stort. Why do I have so little energy? I did not pass out last night. Low high energy. I have maximum. Why? Did it just take my energy and pass it on to you? Yes. Nei, så jeg gikk ut da. Ikke jeg heller, jeg lå i senga mi. God tid. Men, er det her da? Kan du komme og vanne, Aksje? Er det byen nå? Ja. You got all day. Just make sure you do it before bed. Yeah, sure. I'm scared of 2 crows. How many crows is this one scared of? 9 crows. Large pack. You got the large pack. My pockets feel lighter already. Hva er det som da skal gå sånn, ikke? Der finnes noen sånn oversikt. Det er 5x5 hvis du skryter noe. Eller kanskje 8x5 at jeg skryker. Jeg var ikke så fort av resten der. Oh my god, what the fuck? You didn't even send me a mail about the copper pickaxe being done. Little bastard. It's summertime. Yoshi is just dying over here. Out of water! Loki want to upgrade my axe. Eller, bruker man penger på å upgrade eller bare materials? Ja, det går mye penger. 2000 og copper. Jeg skaffer ikke copper lenger fordi det er for dypt, så da er det sånn... litt cheaper. Jeg skal bare restarte PC-en for å fikse drivers og sånt til Deep Windows på nytt, så BRB. Sure. Jeg solgte litt chip nå, så skal jeg donate litt stuff. Jeg har ikke sant å fikse at jeg har chopper ting i. Nei, ikke her. Bygg. Jeg fikk ikke sant å fikse at den falt da. Mm. Interesting, interesting. Å, oh, Gud, der kom det halva. Alt kom bare sånn på en gang. Opp, der opp! I'm just gonna get that on my stream. If I come fast enough. Opp, der opp! Found it. Er det det ødelagte huset her som blir en barn? Nei, det er drivhus. Som gjør at du kan, ja, som gjør at du kan dyrke ting på vinteren. Vinterting eller spesifikk sesongting? Jeg vet ikke. Oh shit, jeg holdt opp eksost. Altså, i høsten kan du ta spring, og i vinteren kan du ta sommer. Det hadde ikke mening, men... Ellers var det litt mening til en viss grad, i hvert fall. Ok, Famarino. More tree. Altså, det kan variere medianen på hvor lang tid trærne bruker er 18 dager. Okay. Statistisk sett er det mindre enn 10% som bruker mer enn 31 dager, og mindre enn 1% som tar mer enn 46.
Damn. Så hvis jeg har uflaks, så tar det lenge. Nei, yes. Let's see. Let's see. Let's see. Wait, kan man selge drømblokken og få penger for det? Nei, selge hva? Drømblokk. Ting man får fra rewards selges i hvert fall for veldig lite. Okay. Hvis noe. Let's see. I'm going to go give Haley her daily gift. It's not daily, but... Yeah, I should be giving Leia, but I'm forgetting. Or more like I'm doing other things. Haley er ganske available, egentlig, fordi at hun går opp til en fontene hver dag. Leia er ikke det, hun er sånn fucking... Aldri. Jeg har ikke snakket med damen henne. Hun går veldig opp til Stardrip Saloon. Altså, basically... Ja, ser du den drop-upen der borte? Oh shit, I got the sewer scene. Eat daffodil, are you stupid? Gasp for me, thank you. What's this? Elsker at du bygger... Folk... Altså, how to get frenzy? Give them shit. Pretty much that. Schedule... Are you there, mister? Skedule. Skedele. Skedele. Du, nå du vil. Spring on Sunday. Standing looking at the river. Or standing on the dock. Fucking... Lewis is blocking me so I can't check the calendar. The bitch. Either somewhere here, which she ain't. Wait. Spring or somewhere... Excuse me. Near her house. Or... Sunday leaves her bedroom at the 12 p.m. Oh, there she is. Never mind. Found you. Hello. Salad. Salad delivery. Hi, Waluigi. Oh, we have no penger to kjøpe et aprikostre. Hey, we got two hearts, boys. Did you buy a backpack, Axel? Yes. Yes, okay. Jeg bare følte vi hadde for lite penger til at du hadde gjort det, men for mye til at du ikke hadde gjort det. Okay, boys. Do you want a cave carrot? A cave carrot? Or a cave carrot? You can buy them all at different prices for 700, 200, and 1,000 crowns. Which one do you want? They sell wool here, by the way. Are they cart, traveling cart? Yes, they also sell rare seed. I am coming over there, just because I... But my seeds are pretty rare. That's kind of cool. Yeet. Coop. I'm going to say you're working in the foot, you're over your head. Jente, what are you? I'm coming towards you. From where? From city. I'm passing Leia's house now. Shit, I got your pickaxe, but I don't want it. Jeg skal lage en ku på det barnet først. What? I have a pickaxe. Gutta. You gave me this one. I have a pickaxe. Jeg leste at folk hadde fått dupa ting, så... Joachim, har du pickaxe? Ja. You sure? I do got a pickaxe in my... It's a dupe, boys! Welp. Hvis ikke jeg har tasha Joachim sin, da, jeg vet ikke. Nei, jeg har legit min. Du har den på deg? My... Yes. In your ass. In my chest locked. Okay, sure. Jeg skal komme meg til... Gold bar? Don't buy the gold bar, please. I won't. I buy the 1,000 coin cave carrot. Wait, what? If you hear banging from my house, you know? No, boy, you have to get hard now. Abigail, what are you doing? Oh, I found Leia, Axel. Nah, no, I've already talked to her. I gave her her daily bread. I'm gonna give her that bill too. Oh, you're already given Leia two gifts this week. Kan vi ikke... Jeg har ikke gitt henne noen ting. Oh! Is it shared? Jeg har ikke gitt til Elliot, Axel. It's shared. Wow. Interesting. I don't know if I like that. Feels good, man, being faster and better at breaking rocks. Feels very good, man. Dun, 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 dun. I don't think Abigail likes daffodils. It would surprise me if she liked anything. You really hate her. Huh? No, she's just so edgy. Er det en av dere som slåss mot noe her? Hæ?
Hørte ut som noen som slåss mot noe. Jeg fightet et skjelett på floor 75 av gruven, så jeg føler at du kanskje ikke burde høre det, men... Det lagde en sånn bare plow lyd. I don't know. Jeg fikk en refined quartz. Aksu, hvis du har en amethyst, aquamarine, emerald, jade, ruby eller topaz til overs, så må jeg ha en. Ja, jeg vet, fordi at hun liker alt av krystaller. Jep. Så har jeg sett. Pumst, du. Yes. Emily. Emily. Ja. Eller cloth, survival burger eller wool, men det I have gone for her once, so I'm aware. And seeing as I enjoy doing okay. The mine thing, it wasn't very difficult. Oh my god, so many skeletons. It's getting dark. Tap harder. Don't do an all night dragon next one. Jeg tror jeg la en... Ja, vi can't mark it for another, no how long it takes. Jeg tror jeg la en glow ring i chesten din, Jørgen. Hva er det? Oh, shit. Yes, please. On the subject of bitches dark. I was the one who gave it to you, by the way. Yeah, thank you. You're welcome. Technically, you gave it to me and I gave it to him, but okay. Technically, I also said you gotta fucking pass those plates around. Oh my god, there's just a fucking vein of copper down here, and I'm not letting that bitch come out. There's a pickaxe in my thing. I wonder how that got there. Wait, I think I'm glowing here. Are you? Kanskje la det mine, jeg husker ikke. I did. It's in here. Good job. I'm about to turn it off. What the fuck? It's going through them. There you go. It's going through them. Thank you. Hi, it's all right. So I'm right like a retard. Vi ser for veldig at vi kommer til å lyse her. Ja, men ikke bare sleng dem rundt, ha et mønster på det. Nei, det er litt midlertidig. Jeg prøver bare å sette på enda intersections. Sånn, egentlig. We're gonna fix this tomorrow. Men skulle vi flytte alt sånn opp hit, liksom? Ja, når vi begynner... Fjerne det her, altså. Ja, når vi er og harvestet ting. Ja. And that's gonna be a pain in the ass with the strawberries, because they are not going to be removed. Oh my god, gutter, vi er så jævlig lykke. Det var en fucking stige rett ned. Oh, we're at lava, boys. We got some firewalker boots. Right now, if you're gonna make it. I'm going to make it easy peasy lemon squeezy, because I'm... But I'm going to fucking bolt the whole way, so it's not like it's that easy. But I got some tundra boots up for sale. Men med mindre dere trenger det virkelig, så kommer jeg til å selge det. Are you breaching my house in? Your house, I built it. Your house, in the middle of your house. It's going to be a beautiful scenery tomorrow. I gave Axel a new floor. What did you do? No floor. Who this? Genuinely though, what did you do? It's just a new floor. Nei, jeg kan ikke sjekke TV, men... Oh shit, kanskje ikke smart sjekke den akkurat nå. I want to see Queen of Swords, I didn't get to see it. Hey, level up farming. Mayonnaise machine, stone fence, sprinkler. 3600 gold, wow. Wow. No, level farming too. What's the magic level stores? Farming too. New crafting recipe, sprinkler. I have some copper now. Hello, farming cash though. I told you strawberries were a good idea. Altså, bær generelt bare juice. Okay, for mye kostes det. Oh, living off the land, what we got. Get your hands on the fishing pole. Men ja, hvis du skal ha barns eller coops, hvor skal vi ha dem i så fall? I don't know. I haven't decided yet. Skal jeg ta litt lenger ned eller til venstre?
Boots are displeased. Oh shit, cutscene. Demetrius! I'll make some room for it, I guess. Ja, yeah, altså, vi skal jo clear ut alt sammen, så det er bare clear ut alt sammen. Egentlig. Å gud, jeg kan lage 8 springer. Det er materialis uansett, sånn. Nice. Oh yes! Mushroom time, boys! Hæ? Demetrius is setting up the cave. Oh yeah, Demetrius, yeah, yeah. I was like, Dimitri, who this? What does mean? Mushrooms are broken. Mushrooms are bats. Mushrooms. I put the sprinkler in the farming chest. Det passer navnet til farmen, i hvert fall. It does. Oh, can I harvest some? I want some... dank farming points. For doing absolutely no farming. Bitch, I've been watering this shit, which is pretty much the only farming bit you have. Hey, you want some boots though? I got some better boots. Sure. Throw the old ones in the trash. As in the cell or in the actual trash? Copper ores? Bars. As in cell? I just made them into sprinklers. Oh shit. As in we have two though, I need to... what? Or as in... Fordi jeg tenkte å bare oppgradere øksommet, så jeg kan fjerne det store stedet. Øksel, vi har en søppelkasse, du kan ikke si throw under trash hvis du mente jeg skal selge det. Hva mente du? Selge det? You can't. Yeah, you can. No, you can't. You can pass them to the adventurer shop. Pass this place around. Feel free. Yeah, we're in the back chest. Oh god, no. Yeah. Det du, det du som går opp dit, så, I guess. Ja, jeg gjør det i morgen. Nei. Oh shit, jeg plukte opp en fucking golden doil. We need to water some bitches. Men jo gutta, jeg har lyst på bridge repairs, så jeg skulle gjerne at vi jobbet med... Sunkles. Det får vi ikke igjen på lane, det får vi neste år. Hva da? Nei, bridge repairs, det er å fikse broa til mining-området. Nei, the quarry. Eller stoppe. Hva gjør det for meg? Musikken for meg ble spoopy. Fordi at jeg gikk ned til flora... Spooky, scary, snottelix. Yeah. Please, don't look fucking blind, but kill me now. Okay. This man is black. Man's not black. And he's chasing me, I have really where bad luck. Where did you put the sprinklers? I put them in the farming chest, as I said. Alright. Hold that a little. Holy shit, he's strong, man. He's a strong man. Okay, so we need to take this slow. Like, when I say slow, I mean... slow. And we need to stock up on ammo, man. I have nothing. Ammo, man. Demo, man. Demo, demo, man, demo, man. Oh, Hoving tar ikke... Det mener du å bruke Scythen, tar ikke noe energy? Hmm. Why are you hoeing so much? There we go, we get some. Det var jo, det gjør jo clearing av busker som veldig mye enklere. What is this sound? Er det noen av dere som lager en lyd som høres ut som det liksom gnir papir på et eller annet? Sånn der psh. Psh. Ja, ja. Ja, det gjelder meg som om den fjerner gus. What the fuck, hvorfor hører det ned i gruven din, Lenny? It's bait, buddy. Buggy. Er for dum. Corner shooter, broken. Sprinkler. Iron bar, fuck. It's like, I have copper, I can make sprinkle. I have made 8. I That's know, eight. We need 1, 2, 3 more. 4 more. Hello. Hello. How do? Yes, who's back? Back, back. Oi, hello, sprinklers. Hvordan gikk det, Akon? It didn't. Ignore. I fix. Oh, you fix? Nice. I fick. Bare sånn, wait, 12 p.m. Ok, det er mitt lag. Okay. Jeg var sånn der, wait a minute. Det blir jo for mange trøy, gutta. Er det så de bitchesene som healer?
Planer dere å spille noe annet enn Stardew, eller blir det bare å legge meg? Altså, det er allerede for sent til å starte nå, egentlig. Hva i verset fjerne en tromma her, men det irriterer meg veldig. Den som er satt rett i inngangen? Ja. Well, bye. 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 Curib. Do you have a bunch of wood? Jeg har en del lyrkis, men... Can I... take some? Oh, I'll take some. It's for the greater good, trust me. It's for a chest. It's for the greater good when you're making cheese. Herman sent den også snart. Yes. Var det en choke jeg hørte? Ja. Så det den sound-ikonen, I was confused. Helvånd, det lagt opp i topas enn meg. Meow! Har du gått sånn topas, boys? Topaz. Pushmark. I don't. No. I do not. I might get it when I crack open some of these geodes. Genius. But doubt. Oh my god, there's fucking fire slimes now too. I'm at floor 84 and I'm severely underleveled. Maybe you shouldn't just speed boost your way down. It's called speed boosting my way down for a reason. You don't be pussy about it. Alright, so the... Let's see. Let's give me fishes. Make it... No. Hit. I beautiful orange. The orange chest is now like... cosmetic chest, I guess. Yeah, I put on the fences on the wood path as well. Nice. Jeg mangler bare ett floor til før jeg overflorer ikke selv. Da stopper jeg der flaggen, bare fordi at jeg ikke gidder å kikke så hardt. I guess I can do the watering today. I'm getting quite a lot of gold out of this though, which is nice. Feel free to get some copper too. Yeah, it's not just get some copper, then I have to fuck around on the top floors, I'm not doing that right now. Also, copper is a cancer of finno, for that are... No, but cancer of finno, that's a little bit. Well, we need it anyways, and you're in the mines, so... Yeah, well, I'm deep in the mines, they don't have the copper here. Well, don't go deep in the mines one day. Yeah, I'll try to lay my summer topic. Okay. Getting late and I probably need to get my other rhythm back to gear. What did you just try to say? Så det er bare å ta en kort natt da. Så legger du deg til. Det er jo litt feil da. Ta en kort natt og så legger du deg til. Men det er feil for meste på andre folk. En kort natt ødelegger døgnrytmen med mer enn noe annet. Ja, sin. Jeg bare tar en kort natt og så legger jeg meg tidligere dagen etter det. Ja, det er snart vært for meg et år, jeg tenker. Sånn. Da du dro til USA, for eksempel. Ja, yeah, that is absolutely not a problem for me. Well, there you go. Good on you, fam. I want... I found some copper. I want a bone sword, boy. You're the gold sword. The bone sword, it's 6. You will not get it. The price. I didn't see the price before now. Oh, what's... Flower dance is upcoming. What? Oh, shit. Pompous, you could have a large mouth bass bass. I just sold one. Boss. 300 gold on delivery. Caroline will be pleased. I can get up and fish again. I have 11 in again. I can accept it for den var, jeg tror den var I 2 dager. Yeah, det er 2 dager. You don't eat enough of my berries. They're like my savior. I still have 20. Okay, jeg skal bort til museet sånn at bassenet blir. Looking in the trash cans. Nei, det finnes en sted. Jeg hører at folk gjør det. Ja, jeg hører det, ja. Hey. Hello. I'm trying to fish here. Cave carrots. Åh, jeg har 3 energy. Det var så tusketje, man. I can do a little fishery as well. Så jeg ikke får det på den fisken her, altså. Yeet! Åh, sånn der må være, Max. Who's this guy? It's blacksmith boy, isn't it? Åh, det er han så lilla ut. Please. Daddy. Give me a break. There's a divine glow around us. Ah, yes. Small mouth boy.
There you go. I think I needed a large mouth. Yeah. I needed a large mouth. Why is the spring foraging bundle not completed? I don't know. Does everyone have please to... Please don't come. You can go to that. Den museet ble stengt. Jeg prøvde å... Jeg kan ikke si at det er særlig bra økonomisk bruk av springtrærne, men det går greit. Det er fordi at vi har fucka opp hvordan vi har plantet ting. Så de har satt opp for den, basically hvordan det kommer til å bli. Ja, altså det er bare... Det er stengt at det ikke fucka opp, det er bare i starten så pleier man det litt fucka. Så helt... Altså du fucka det opp fordi at du passerte det i en sånn bølgeform. I'm stealing your rocks, by the way. Mine? My rocks. Why? Why? Because I need rocks. I have been collecting those shits. Do you need rocks? Jeg prøver å lage barn og sånn, så jeg trenger egentlig materialen. Okay. Why do you need it? Because it's my ammo, and I'm running short. Men boy, du i Maiden hver dag. Yes, exactly. Can't you just destroy some rocks there? Yeah, you see, the thing is that the rock I destroy go right into my bone and it's fucking yeeted towards the enemy. Well, then don't steal it from us and gather some yourself. Altså, det er du som samler mest stein her, så hvis du går i minus, så kan du ikke begynne å ta fra oss, for det... Jeg går ikke i minus, det er det for det, men... Du går jo i minus hvis du må hente fra oss. Nei. If you're out of ammo. Hvorfor henter du fra oss da? Well, because I needed more. Exactly. Da går du i minus. No. Boy, hvorfor trenger... Hvis du ikke går i minus, og du har en steady greie, så trenger du ikke ta fra oss. Jeg har ikke steady. Ja, da nei, går nettopp, minus, da går du i minus. Jeg går jo aldri i minus. Det er ikke sant at jeg har negativt med steiner. Det er jo mulig. Nei, men altså, du får mindre enn det du bruker, da. Altså, jeg tjener ikke, det gjør jeg ikke. You want your rocks? Nei, men altså, det er jo som å si at du går i minus med, i banken, da. Altså, du går... Du bruker mer, du får det. Du har ikke minus 100 kroner, men du skylder banken 100. Altså, du bruker mer steiner enn det du får tilbake. AKA yeah. Not sustainable. Ja, da går du i minus. Gå... Ok. Jeg er ikke helt. Det spørs hvordan vi ser på pengesituasjonen her, I guess. Jeg ser litt som Topaz. Ja, yeah, well, I'm sorry fam, I'll see if I can get it. Jeg kan ikke knuse disse her, for dette kommer tilbake akkurat etter det var anstengt. Skills. Norsken, den gikk. Den er den måten. Legg brygget der. Ja, etter den dagen her som kommer nå, så legger jeg meg. Sure. Alright, og det regner i morgen, det er heilig. Yes. Nice. Very nice. I'll go to the mines and get some shit. I can make some survival burgers, my friend. 6,000. All the farming, though. He's good, man. Oh, 6,000. Jeg tror vi har 12,000 total nå. Oh, yeah. Da kan jeg nesten oppgradere huset, da. Fucking let's build a coop. Ja, 6,000 for en barn. Feels good, man. Men ja, somewhat mildly perturbed today. Ok, vi trenger 1,200... Nei, men kanskje... Ok, vi trenger 300 wood og 100 stone. Let's go. Noen så da. How do you ask people for the flower dance? I think you need to be high relationship. Alrighty doodles. Oh, we got some trees, boys. Just when we need some wood. What the fuck did you just write? Yeah, no. I had a lot of chat. I tried to read one's game, but I don't... Harald, kjæsj. Ja, jeg spiller fortsatt over vårt. Harald, se på min stream også. Ikke gikk jobben. Hashtag CoffeeDonkeyStreaming. High quality content only. Hashtag plugs are not allowed on this channel.
Hashtag fight me. Hashtag kill yourself. There's no need to fight if your opponent just kills themselves. No, really? Oh my god, 8 a.m. Open up. Yes, Sam. Open sesame. Oh my god, my name. Not my if. Don't. Max. Maximum power. Jag var en rolig. Am I hearing two people chop or one boosted boy? One boosted boy, jag löper. Tok dere alt vodet mitt? Nei, jeg tok ikke noe. Ikke han. Nice. I got 33. Nei, jeg vet akkurat. On me. Det er det jeg sier da. Og noen shopper gesse. Yes. It's a me. Mario. It's funny, cause I'm actually Mario. I can just hear that chopping this. Jeg tar et filter på det første bordet. Do you need 50, do you need 50 wood, Yuki? Yes, actually. Jeg trenger egentlig bare 20, ja. Nei, jeg trenger 40, ja da. Lager du kup, Yuki? Ja. Nei, ikke sure. Altså, trenger jeg stein, men det kan jeg prøve å snakke, så. Ja, jeg kan prøve å snakke litt fra gruven. Jeg mangler... Oh! I got a follower. It's Halal. Oh shit, what up, best streamer, fuck Cowspace. I agree. I agree, so many agrees. To ost og pepperoni. Så streamer du, Jonta? Ja. Kan jeg kjøpte shit? Okay, for han bare sendte til meg en sånn der, Wait, thank you. Jeg føler at jeg ble lydd til. Nei, så er det meg da som ikke streamer. Har du, mangler du bare stein, ikke? Ja, jeg mangler... What? What's that? You found a geode. Oh yeah, geodes. You go to Clint and you smash them open and you get stuff. Oh my god, this place. Hvor mye mangler du? 50. We're going slow boy approach. Han sier nei, jeg eller ikke. Jeg tipper det var Jack sitt. Ja, I guess. I min chat, jeg... Sa du hvor mye du trengte, Jørgen? 50. 50 til? Ja. I got 10. Det er best steinrassen. Ja, rest in peace, Ronnie, with all those... this pickaxe isn't strong enough. Hva er det du prøver, Knusser? Big Rock. Bare sånn stor stein. Big Shock. I have a pickaxe type material. I'm currently using it to smash my way slow as fuck into this mine, trying not to die. Coffee dunk. You saw coffee dunk streaming? Nei, jeg skal bare sånn der, let's go create a Twitch channel called Coffee Donkey. Wait, it's taken? What the fuck is super enough to name his channel Coffee Donkey? I don't know. Ok, jeg trenger 30 til. I have 18. Ok, kan jeg just... boost. Oh god. Max, da har du tilfølgelig spørsmål litt steiner just nå. Nei, jeg tok det nettopp ut. Men jeg har noe, jeg kommer til å ha noe en gang jeg kommer tilbake. Ok. There is overrun. Oh, thank you. Oh, Jonathan, du har shot til steiner just nå. Har jeg? Ja. Det var sånn. Kan jeg bare ta det? Yes. Jeg kan repeat det faktisk. Nei, jeg trenger fire. Jeg trenger fire stål til. Jeg har 21. Oh, bare knus en liten fem, da. Yes. Ok, som er fem. Du kan få et lite sverd, sikkert, ja. Bare et lite, hva mener du med et lite sverd? Hvor er du? Bare jeg kan first floor i mine har ikke monster, tror jeg. Jeg er nede. Nei, jeg kommer opp til farmen nå. Jeg tror jeg måtte si. Bonk. Rocky shit. Rocky. Bare planter. Hvor er det gikk alt? Jeg kommer. Hold det opp. Hvor mange trengte du? To. Nei, fire. Oh. Monk.
Og så trenger jeg shoot, hvis du hører. Did you get rocks? No. There we go. Thank you. Run, you might make an opening time. Jeg skal se om jeg kan finne ut hvor vi kan ha det. Yeah, I'm supposed to kill him. Actually, I know exactly where. Okay, hvor da? Her hvor jeg står nå. Oh shit. Du kommer til å få en sånn... Mod har et fint lite sverd, actually. Jeg har fem flere forhold for meg. Ok. Cool. Jeg vet hvordan jeg gjør sånn. Hva da? Hvordan jeg gjør han mod. Så han får et fint lite sverd. Meg? Harran. Harran. Åja, Harran, ja. Han har det hos meg, tror jeg. Det ja, det var det han sa. Sorry, jeg hørte det ikke. Robin, hvor er Robin siste? Jeg tror noen gjør det på dashboardet, så kanskje. Du kan sikkert få et etterpå, Harran. Det sa de jo ikke. Hvor er Robin siste sted? Det er over Pierce. Oi. Hvis du går på mappet... Og der er jeg. Så er det det blå huset. Er det blått? Hva? Jeg husker ikke. Nei, det er blått på mappet. Hvertfall. I don't know. Skal vi se her da. Vet du hva? Harald is having the time of his life. Oh, YouTube link. Så gøs jeg på. What's this YouTube link? Hey Robin, how are you? Who's that YouTube link? It's how to mod people. Construct farm buildings, here we go. Skal du lage coop eller bare? Kan bare lage coop, tror jeg. Ja, vi lager en coop. Build. So here? Ok, yes, where are we gonna make it? Not nice. Hvor er vinteren vår skal lage den? Skal du se. Her, ser du meg? Jeg ser skyggen din, så. Ok, her hvor jeg står. Kan du få plass til sånn at den pathen du står... Den midterste pathen, der hvor det står en torch lengst til venstre nå. Rett over den. Ja. Passer det? Så. Er det plass? Ja. Altså helt inntil den som går oppover. Ja, den, altså den blir sånn som er... Den passer liksom akkurat innenfor. Den greia til å høre for deg. Det er liksom det som er strål symbolen. Ja. Ja. Det høres riktig ut. Gitt. Oh. Yeah, boy! Bare vokst opp sånn greie. Ja, ta 3 dager og lønn. Nice. Nei. Hva må vi se? Jeg ble akkurat... Har alle sendt meg snappen av, god. Mod user, det er jo. What's this? Fikk han et fint litt... Koftunk is better than Kurum. Livet mitt er hardt, ass. Wet. Way. Oh, it's Edgeboy. Hello. Oh no, fuck my life. I'm gonna fucking die. Hvorfor gjorde du noe? Jeg er på floor 89. Jeg skulle høyreklikke meg selv for å spise. Og bare trykket ut noe. Eller jeg så det stod leave the mine her, sånn bare. Koftonk reigns supreme. I agree. Totally. Blacksmithen sa det var noe rare ores i mine. Ja, men det er det. Det er så lett som det. No. Hva slags rare ores har du lyst på? Jeg har en god... Jeg tenker topaz. Ja, well, topaz is like a floor 30 maybe, I think. Or maybe a little lower. I might be completely... What? Blacksmithen stenger 4 pin, Jesus. Ja, mann. Jeg skulle gjerne ikke at han gjorde det, fordi at jeg har liksom Omni-Geodes, Magma-Geodes, I want them to burst open. Brush open. Nå har jeg 140 stone, så jeg gikk for economy i dag, og det gjorde at jeg fucka litt. Hva er det? Oh, hva er det? Hey, nice. Leo, salad time, baby. Jeg gir ikke, jeg har en aquamarine. Men, ja, nice. I would like that. Jeg vet ikke om Gunther har hatt noe av det, men det er greit. Den andre viewen min er nok meg, altså, Harald.
Jeg kan høyreklikke og sjekke view-listen. Jeg vet at det er meg. Han vet det sikkert han også. Ah, ok. Eller jeg vet hvor mange jeg vet det du har, da. Ja, nei, faktisk ikke. Jeg har skrevet så mye shit nå, Jesus. Ja, nei, det er som regel én viewer, og det er meg. Det er bare fordi at jeg har Twitch oppe på Mac-en min fordi jeg er teit. Jeg har Solar Essence og Void Essence, sånne gutta. Vi begynner å få litt high-level shit. What? Det er en som heter... Oh, wait! Oh, shit! Is it electrical skateboard? No! It's electrical longboard! Oh, no! Oh my god. He was on my channel! The fucking electrical skateboard and longboard, what is wrong with him? Who is this guy? Kan du sjekke om han også har jævlig mange viewers også? I don't know. Gå og bare trykk på navnet. I know. What do you see with your eyes? I see very little because I tried to open your eyes. Open here. Link. Ok, jeg skal bare rip opp Twitch og så ta en rast ut på dashboardet mitt der. Ja, han ser på Saxel også der. Correct. How do I open the fucking thingy? How do I open? Apparently, electrical skateboard is watching me. Okay, let's have a quick look. Electrical skateboard. Electrical longboard. Oh. What's this? It's a Twitch channel that hosts fucking ads, though. It's so loud. It's a Twitch channel that hosts small people streamers. Every 10 minutes. It hosts small streams. Hey. Wait, so people might be watching us from that stream? No, because they're not hosting us. But... No, but they probably have at some point. Or maybe will, seeing the fact that, you know... They will fucking, the chat is a real fucking mess. Holy shit. I'm just gonna wait. Do I have monitor capture? I'm in the line I idle. Jesus, look at this mess of a chat. Det er bare jeg som faktisk ser på. What are you saying? Hadde du... The... Here you go. Thinking magic, thank you. I picked it up again. Yeah. I am sleepy, boy. Throwing to the side. Boy! You can be faster, okay? Just standing right there. There you go. Yeah. Nice. Wait, that was 27, that was the nonsense, liksom. Eller, one small fisheroo. What were you saying again? Hva mener du med at det bare du som faktisk ser på? Som i at det ikke en ekte person, for det... Det har jeg skjønt. Ignore it. Det elektriske rullebøttet finnes sikkert ikke. Nei, det er jo korrekt. Oh, we should go to sleep, boys. Fuck. Yes, oh shit. Oh shit. Ah! I made it. Yeah, I think I made it. What's saying on me? I don't know if it counted. Jeg tror så lenge du er innenfor huset, så går det greit. Men jeg tror at hvis du ikke er i senga, så får du ikke inn. Stardew Valley has stopped working. The server has lost connection. Jeg tror ikke lagret. Mistet vi hele dagen nå? We might have. Kan vi sjekke? Oh god, I got so much stuff. I'm checking. Literally got so much stuff. Hey, at least I won't have done a fuck up with my leaving the mine accidentally. Still screaming internally. Wait. Hvordan kan jeg lage klemmer til? What the fuck? Den er ganske lang, sånn en dag er... Vi har spilt vann. Hvor mange dager har jeg spilt sånn, cirka? Vi er på... Vi har spilt sånn 4 dager eller noe? 6 dag, nå? Ganger... Det er 18 minutter av en dag. Det er jævlig lenge. Gå opp. Host. Jeg husker ikke hvilken dag det var vi var på. I guess if it's raining, we're fucked. Jeg hadde inventoryet mitt, så hvis du bare... If it's raining, we're fucked. It's raining. Hey, Lamal. Let me see what I have in my inventory. Our money, man. That's pretty easy to check.
Astronomy. Yes. Well, Yuki, since you strictly speaking didn't end the day. Huh? You said you were leaving after the day, but the day never ended. Not gonna happen. Yes, gonna happen. Ble dagen rapet? Yeah. You should probably sleep in real life as well. Yes, I probably should. But should and want to are two different things. No. Okay. Night, please. Omegalul! Nøtteharen! Jonathan? Ah, that's a version I've never seen. T-A-H-N? Det er T-A-H-A-N? Jonathan? John will take him. John will take him. Shall we leave? Yeah. Well, it's been very nice. Good night, Trim. Good night, Harald and... Harald Longbottom. Let's see, he's still watching. Good night, Electrical Longboard, even though you're not a real person. That's slightly depressing. I should have said good night to Electrical Skateboard. Feels Batman. Batman. Well, bye-bye.